www.visitflo.com. Ja, du skjønner hva jeg mener. Det er bare noe kaptein. Egentlig burde vi spare oss selv, og så gir det til Remi Bø. Så slipper vi å få gule kort på. Han får jo kort. Ja, men da får han bare ikke gult, sant? Du skal snakke om det i Sverige. Det er kanskje grunn til at herre ikke spiller. Takk! Jeg var jo oppe sånn etterpå. Yes! Super rei! Super tekst. Hva er det du må fløyte en gang? Nei, ikke noe mindre. Hvor er det? Er du på partiseren? Er du på banen? Er du dumme? Ser Ronaldo skoen. Det er ikke mye fall mot sluk her, for å si det sånn. Roger! Hva tenk? Hører du utrolig duklig slått? Ser du et sted? Med tort, med tort. Hæ? Nei. Det er super, det er svig. Rå, det er tid, det er tid. Nå kommer en tulling her. Fast deg! Rå, Remi! Rå, det Remi! Rå, du har han, du har han. Rolig, rolig. Ikke sær oss. Nydelig. Klart! Noen ord? Lett i kjøpet da, lett i mål! Nei, jeg også. Takk, ja. Takk, ja. Takk, ja. Takk, Gud! Hei, ja! Kom, da! Ja. Hei, Mini! Gratulerer, broen! Tusen takk! Nei, jeg har ikke spørt disse tingene. Det går ikke an feil, men så mye dugg. Fløkt, vent! Deilig gutter, så er det mye seier. Jeg er gjerne det. Jeg må hjem og kjøpe det. Hvis ikke da, faen da. We are the champions, my friend.